really believe that the Father. Jag tror att Fadern really understand us in all our emotions of every single moment of our life. Att han förstår oss på alla möjliga måter, våra känslor och så vidare. But sometimes I say like really we can confuse him. Men någon gång så tänker jag att jag vi må ju frustrera han lite grann. If we are too serious, too suspicious. Vi blir för seriösa och för misstänksamma. And too negative. Och lite negativa också någon gånger. But we are not. Men det är vi inte. Because we don't have a reason for that, right? Vi har ingen grund för att vara det. The reason to celebrate. Grunden till att vi firar. Is the good news that we believe. Det är de goda nyheterna vi tror på. And I think sometimes we need to purify our mind and our soul. Jag tror att vi behöver rensa själen och sinnet vårt lite i förhåll till detta. Because the things that are pulling us back. För det som håller oss tillbaka. From the presence of the Father and from our destiny. Från Guds närvaro och den plan han har för oss. Is the things that are attached to our soul. Det är det som hänger fast för själen vår. And the same things are tormenting our mind. Och samma är det liksom plager sinnet vårt. Ooh, so I give you a second now to relax. Oh, jag ger dig nu ett sekund för att slappa av. To shake off the dust. Ta rist av dig stövet. Because more as you can welcome me as a gift, more you will experience the gift. Ju mer du tar emot mig som en gåva, ju mer får du ut av denna gåva. And I can serve you better. Och jag kan tjäna dig ända bättre. Oh, you are awesome. I love you. Ja du. Yeah. I'm used to talk a little bit fast. I hope Lars can translate me. Jag snackar lite fort, så jag hoppas Lars får till detta. Good. Yes. So God is really good. Så Gud han är verkligen god. Yeah. In the last 2 years. I de sista 2 åren. Or 3, sorry. The last 3 years. Sista 3 åren. I have seen much more in my Christian life than 17 years before. Så jag sett mer än de 17 föregående åren bara på 3 sista åren. So some of you remember me when I was here last time. It was 5-6 years ago, right? Någon av er husker mig för 5-6 år tillbaka när jag var här. And was already a lot in my life. Och det har skett väldigt mycket efter det. But what God did in the last 3 years is unbelievable. Ja, men de sista 3 åren har varit helt otroliga. In the time of COVID my life started to go like this. Ja, när covid liksom började så då gick bara livet mitt den vägen. So I stepped over covid. Så jag har gått över covid situationen. Covid one time fight with me, make me sick. Ja, ja, jag också blev covid sjuk och var väldigt sjuk. I hardly survived but I didn't give up. Det var så vitt jag överlevde men jag gav inte upp. And I continue with happiness and joy. Och jag fortsatte med både glädje och allt möjligt. So as Lars already mentioned, som Lars redan sagt, we have seen great move of the Holy Spirit in Germany, Spain and the countries around. Så sett en helions virke i dessa länder, Tyskland och Spanien och många andra städer. So with my heart and my mind, we are thinking in a big way to move in Spain. Med hjärtat mitt och hjärnan min så tänker vi verkligen att flytta till Spanien nu. So we appreciate your prayers. Så vi tackar för deras förböner. Exciting! I think you get on the level. Nu är vi på samma plan. It's okay if I speak like this? Är det grejt att jag bara snakkar sån till dig? Yeah, I see fresh joy and fresh hope over you. Jag ser liksom den friskhet både av hopp och glädje över dere. And that is the good news that we believe. Och det är de goda nyheterna vi tror på. I learned that the gospel. Jag lärde att evangeliet. It's not just good news. Är bara goda nyheter. But it's nearly too good to be true. Men det är nästan för gott till att vara sant. And we know this in our mind, right? Och vi vet detta i med sinnet vårt. But the question always is, we really believe this. Men spørsmålet är, tror vi verkligen på dessa goda nyheterna? Why am I mentioning? Varför nämner jag detta? Because there are many things that always torment our life. För det är alltid många ting som prövar att plaga sinnet vårt. And mostly it's emotions that become voices. Väldigt ofta så är det känslor som också blir stämmer i huvudet. And a lot of knowledge. Och massa kunskap. Become challenge. Blir utfordringar. And the challenge is condemning us. Och utfordringarna, de vill också fördöma oss, pröva att fördöma oss. We are grace people, we don't believe in condemnation. Vi är nådefolket, så vi tror inte på fördömelse. But sometimes we do struggle with condemnation. Men någon gånger så vill också vi slita med fördömelse. Because we know too much. För vi känner så mycket, vi vet. But we still didn't see the fullness of it. Men vi har liksom ännu inte sett fullheten av detta. Do you know why? Vet du varför? Did somebody has answer? Är det någon som har ett svar? So there are things that live in our soul. Det är något som lever i själen vår. And that is the knowledge. Och det är kunskapen. The facts around us. Facts? Yes. Yeah. Thank you. Fakta runt oss. Syns det som facts?
My English is sometimes strange. It's Macedonian English. Yes. It's okay. Yes. And fakta rundt oss. Yeah. And all these things. Og alle disse tingene rundt oss. Trying to reprogram our faith, our knowledge about God. Prøver å reprogrammere vår tro og liksom I forhold til kunnskapen om godt og vondt. Do you follow me? Følger du? So this is the way how the devil wants we to think. Måten djevelen vil at vi skal tenke på. Instead of thinking with our heart and desiring. I stedet for at vi tenker med hjertet og våre ønsker. Instead of really be in focus and meditate according to Father's heart. Det der å være I fokus og meditere over Faders hjerte, så hvor god Gud The devil is speaking. Så prøver djevelen å snakke til oss. On the level på et nivå where our emotions are hvor våre følelser beveger seg where our weakness are where our fears are der våre svakheter og frykt and in order to be free from these things det som viktig for å bli fri fra disse tingene you need to understand and realize the need of it så trenger vi å forstå dette her because all these things are very real alt dette virkelig vi oppleves veldig virkelig for oss I believe that even Paul has in his daily life. Jeg tror også at Paulus hadde disse kampene I livet sitt da. And the challenge to give up everybody has. Og utfordringen det å ville gi opp. Do you know why, when you feel that you want to give up? Vet du at når du føler for å gi opp? When you're too occupied with your emotions, you don't see anything further than that. Du for opptatt av følelsene dine, du ser ikke noe mer enn dine egne følelser. And basically you get lost in your emotions. Og derfor så forsvinner du I dine egne følelser. And that's the moment when you forget who you are. Og det de øyeblikkene du glemmer hvem du egentlig Mm. Ooh, thank you Jesus. I feel relaxed. Jeg kjenner meg avslappet nå. I feel loved. Jeg føler meg elsket. I feel good. Jeg føler meg godt. Tatt vare på. Thank you for making me feel like home. Takk for at dere hjelper meg å føle meg som hjemme. Yeah, really I feel very easy and loved. Virkelig, jeg virkelig føler meg elsket. And I appreciate that very much. Og jeg setter stor pris på det. Somebody feel like want to go to sleep. Feel so good. Selv føler sånn at man får lyst til å gå og sove. Somebody feel like this is the moment that I was waiting. Så noen tenker, dette har jeg ventet på. Yeah, but let's talk about the voices. La oss snakke om disse stemmene. So everything that you think, alt som du tenker, it's a result and a fruit of what you believe. Det en frukt av hva du tror. Maybe you have knowledge, better knowledge. Kanskje du har bedre kunnskap. But that doesn't mean that you believe. Men det behøver ikke at å tenke sånn at da tror du. You know the demons. Disse demonene. Says they believe that God is one. De vet også at Gud en. Even they're trembling before God. Men de skjelver når de tenker på Gud og foran Gud. They have nothing to do with God. Det ingenting felles med Gud. They have no part with God. Det ingen del av Gud. So to have part with God. Men når vi har en del med Gud. Require a little bit more than just believe. Så krever det litt av oss, litt mer enn bare å tro. It's one thing to believe. En ting å tro. It's another thing to obey. En annen ting å adlyde og ja. It's another thing really to walk. Og til å vandre med Gud. Yeah. So when you talk about emotions. Når vi snakker om følelser. Because when you feel negative, when you feel overwhelmed. Når du føler deg negativ og overveldet av det. That is the level of your flesh. Så det liksom kjødets natur I oss. That is the language of the flesh. Det liksom språket til kjødet da, eller kjøttet. How much you try the best? Du prøver det beste. But somebody was not nice to you and messed up your life. Men så var det noen som ikke var snill med deg, som ødela for deg. And if you realize, og hvis du virkelig ser på det, in all negative emotions, så vil alle disse negative følelsene våre, there is a voice behind, så en stemme bak. That somebody else is fault why we are where we are. Det noen andres feil fordi vi der og vi der. So if you read Galatians chapter 5 verse 19, Galaterne kapittel 5 vers 9, it says, så sier det, it speak about the works of the flesh. Det snakkes om kjøttets gjerninger, den gamle naturens gjerninger da. You know this verse, right? Du har kanskje hørt de versene. So
If we find offended by any of these things, hvis vi føler oss offended, fornærmet over disse tingene, that means that we are still tuned on the flesh, not on the spirit. Så vi på en måte søkt inn på den gamle naturen og ikke på hvem vi I ånden. If we read Hebrews chapter 12, verse 1 and 2, Hebreerne kapittel 12, vers 1 og 2, sier det. It's speaking about the perfect example of faith. Snakkes om det perfekte eksempelet av tro. Why is this important to understand? Og hvorfor dette viktig for oss å forstå? I need your attention. I need your attention. Ja, jeg trenger din oppmerksomhet nå. Don't sleep. Ikke sov nå. So listen to me if you want to come out of where you are now. Så hør på meg nå, hvis du ønsker å komme ut fra det stedet du hvis du kjenner deg inne. Jesus was born. Jesus ble født. In the flesh. I det menneskelige, I kjødet. Grow up in the same way. Han vokste opp på samme måte. With the same needs. De samme behovene som oss. In the circumstances of the same world. I samme omstendighetene I verden som oss. As we grow up. På samme måte som vi vokste opp. But he was sure. Men han var sikker. And in clear knowledge og hadde en veldig klar tanke of who he is and where he going. Om bevissthet på hvem han var og hvor han skulle gå. So that's why he is the perfect example. Derfor så han det perfekte eksempel of our faith. På vår tro. So when come to faith, så når vi kommer til det med tro, don't look on your feelings. Ikke se på dine følelser. Look on Jesus. Se på Jesus. Colossians chapter 3. Kolossene kapittel 3, verse 1. Vers 1. What it says? Can we read? Hva sier det? Det noen som kan lese det for meg? Did somebody can read it? La ditt sinn være vendt mot det som der oppe. Not det, ikke det som nede. Let our feelings be put on what's on. Our eyes be fixed on. Yeah, but Jesus. In Norwegian it's called mind. Oh, okay. It's even better. Yeah, thank you. I learned something. Yeah, I like it. I want to hear your version. Yes. I liked it. Oh, this is awesome. I never know. Galater, nei, ikke Galater, Kolosserbrevet 3.1. Kolosser, ja. La deres sinn være vendt mot det som der oppe, ikke det som her nede. Det kort versjon, I hvert fall. Yes, come on. Okay, you know the verse. I know it. Yeah. It's one of my favorite words. Yeah, I like it, your translate, very much. Because as I read, it says, fix your eyes. So fix your eyes, altså fokuser på, la ditt blikk være vendt mot det som oppe. Focus and think about. Se og tenk på det. So we have the perfect example of faith. Vi har et perfekt eksempel på tro. But where we are focused, når vi fokusert, where everything is finished, så ser vi det som ferdig. And we become free from ourselves. Og så blir vi fri fra oss selv. Because here in this moment, her I dette øyeblikket, we understand that the flesh was crucified. Så forstår vi at kjøttet vårt, den menneskelige naturen, korsfestet. So not more anymore live I. Det ikke lenger jeg som lever. But Christ lives in me. Men Kristus lever I og gjennom meg. Now the life I live in the will of God. Og det livet jeg nå lever, det lever jeg ved Guds vilje og ved hans tro. So what that means? Hva betyr noe sånt? That requires trust. Dette handler om å stole på. And trust is the deepest form of faith. Det å stole på det dypeste formen for tro. Did we understand this? Forstår vi dette? When we are occupied of feelings? Når vi liksom helt inntatt av følelser. Did we trust on the feelings? Stoler vi på følelsene? Or the perfect example? Eller på det perfekte eksempelet. Perfect example? Det perfekte eksempelet. Trust the Father? Det å stole på Faderen. Rest in the Father? Hvile I Faderen. Follow the work of the Father? Følge Faderens gjerninger. That is our faith. Det vår tro. So you have faith. Så du har tro. Given to you. Som gitt til deg. To overcome this world. For å seire I denne verden. You do not fight this world in I don't know what kind of way that you can imagine. Du liksom du fighter det tingene I verden. The world is your flesh. Verden på en måte ditt kjøtt da. Your emotions. Dine følelser. Your way how you think. Den måten du tenker. That's why the Bible talk about restore your mind. Derfor så sier Bibelen at forny ditt sinn. Restore according to what? Forny ditt I forhold til hva da? The Bible say according to the truth. Bibelen sier I forhold til sannheten. Do you know if you make an interview today in the world, so many people will give you so many definitions about what is truth. Så mange, hvis du spør I verden, hva definisjonen på selve sannheten, så vil du få mange forskjellige svar.
Basically, when most of them talk about truth, they talk about events and evidence. De snakker om bevis. But evidence and events has nothing to do with truth. Ja, bevis og hendelse har ingenting med saken å gjøre. That is real that something happened. Jo, det virkelig noe som har skjedd. But it's not the truth. Men det ikke nødvendigvis sannheten. Do you know that the truth? Vet du at sannheten? It's also a fruit. Også et frukt. Of God's love and God's power. Av Guds kjærlighet og kraft til oss. In definition, what it is. Det liksom selve definisjonen på hva det So how we can restore our memory that tormenting our soul. Så hva kan vi rekonstruere våre tanker I forhold til dette? The heaviness that we feel. Gleden vi føler på innsiden. It's knowledge and experience of the past. Det kunnskap og erfaring av det vi har erfart fra tidligere. That want to come deep inside of us. Som ønsker å komme på dypet I oss and want to become a voice ønsker å bli en stemme som taler til deg and to speak over the future som snakkes over fremtiden din you know when you're tired and negative and depressed når du trøtt og negativ og sånn you say usually how long shall I live like this how long I will fight with this how long shall hvor lenge skal jeg holde ut hvor lenge skal jeg leve på denne måten And that is the moment when you accept your past into your future. Da har du akseptert din fortid og projiserer den inn I framtiden. But now the question is how we become free from this. Men hvordan blir vi fri fra den onde sirkelen? The question is and the answer is who you are. Svaret finn ut hvem du You was crucified. Du ble korsfestet. You was raised. Du ble reist opp. You was raised based on what? Du ble oppreist på bakgrunn av hva da? Based on the gift of righteousness inside of you. På bakgrunn av gaven av rettferdighet som gitt oss alle. So, grace is poured out over the world. Nåden, den utøst over hele verden. What is grace? Grace is God's provision and supply. Hva Guds nåde? Jo, det hans forsyning, at vi ikke mangler noen ting I livet. For everything that require righteousness on the earth, justice on the earth, that is the grace that provides. Så nåden på en måte, det alt det vi får fra Gud for å utøve den rettferdigheten som vi lever I. And when we believe in Jesus, når vi tror på Jesus, grace becomes fully activated. Så blir nåden også fullt aktivert. But those who don't know Jesus, men de som ikke kjenner Jesus, they still have measure of grace. De har fortsatt en viss porsjon av denne nåden I seg. That is the hope for salvation. Det håpet om frelsen. So they have ability to accept Jesus. De en mulighet til å akseptere Jesus. When you accept Jesus, så når du aksepterer Jesus, the grace become activated in your life. Så aktiveres Guds nåde, altså Guds kraft og forsyning I livet the ditt. The first thing that you experience forgiveness. Det første du erfarer ved nåden, at du tilgitt. So now you need to understand. Så nå trenger man å forstå. That you have the forgiveness. At du har tilgivelsen for dine synder. Once for all. I fullt mål, altså en gang for alle, du tilgitt. That means that the Father has nothing against you, absolutely nothing. Det betyr at Faderen har ingenting imot noen av oss. The only one who has things against you. Den eneste som har noe imot oss. Is the devil. Det djevelen selv. And using your past. Og din fortid forteller deg det. To limit your life. Og det begrenser livet ditt. To not experience Jesus. Sånn at du ikke får erfare Jesu godhet. To not dream like Jesus. Så du ikke får drømme sånn som han drømmer. To not see like Jesus. Og du ikke får se på samme måte som han ser. So. Så, the gift of righteousness, rettferdighetens gave, come to reign in our life. Kommer for å regjere I livene våre. So you read the Bible, right? Det har du lest I din Bibel. Romans 5:17. Romerne 5:17 sier det sånn. The man shall reign in life only through the gift of righteousness. At en mann skal herske og regjere ved rettferdighetens gave. This is just one part of the verse. Dette bare en del av verset. But it's very important to know. Det veldig viktig å vite om dette. Why? Hvorfor det? Because the whole benefits of the cross for hele belønningen for is the gift of righteousness. Korset, det gaven av rettferdighet. The gift of righteousness changes everything inside of us. Rettferdighetens gave forandrer alt på innsiden Give us new nature. Den gir oss en ny natur. Give us position in Christ. Den gir oss en posisjon I ham, I Kristus. That is our qualification. Det vår kvalifikasjon. Our worthiness and our value for the life. Vår verdi og verde for livet da. And that is Jesus himself. Og det Jesus selv. So now when you think about yourself. Så når du tenker på deg selv nå. You can freely think that you are righteousness of God. Så kan du fritt tenke at jeg Guds rettferdighet. And there is nothing absolutely nothing wrong with you. Det ingenting feil med deg.
But to go a little bit more deeper. Men för att gå ända lite djupare. Now you have position that it's in Christ. Nu har du en position I Kristus. So to make a little bit more clear picture about. Och lägga ett klart bild av det. If this is everything that I have. Hvis dette alt det jeg har. If I'm in desert. Jeg en ørken. This is the most expensive moment that I possessed with me. Og det dette mest verdifulle jeg tatt med meg. And if I have my wife with me. Og så har jeg med meg kona mi. That is a symbolical moment of being one with somebody, right? Bildet på det å være ett med noen. How much I will give to her from the water? Hvor mye tror du at liksom jeg ville gitt fra denne flaska til min kone? We are thinking as one. Vi tenker jo som en. We will share it. Vi vil dele det. You understand the picture? Forstår du bildet? This is how the father think. Det sånn faderen tenker. I love them so much. Jeg elsker dem så mye. Simply I can't without them. Simply I cannot without them anymore. Altså jeg I need them with me, in me. Jeg trenger dem hos meg, nær meg. And the father says, I give my best. Og faren sier, jeg har gitt det beste jeg har. The visible picture of myself, Jesus Christ. Det synlige bildet av meg selv som var Jesus Kristus på jord. Jesus, the visible image of the invisible God. Ja, han var liksom det synlige bildet av en usynlig Gud når Jesus kom. And he gave Jesus in the sense of much more of what we need. Han derfor så ga han Jesus på den måten at det liksom mye mer enn alt det vi trenger. What a love that we can be today alive, hold. En kjærlighet som gir liv og håp. In this messed up world. I denne rare verden, den som helt ødelagt på mange måter. Today in the world there are many people who have a lot of money. I dag så det mange mennesker I verden som har mye penger. Trust me, they don't know nothing about the joy and the love that we have. Men tross alt det så har de ingen kjennskap til den gleden og freden som vi erfarer I våre hjerter. And this is the source of life. Og det jo selve livet og kilden til liv. The love of God. Guds kjærlighet I oss. And the whole reason and all this good news that we have. Og hele grunnen til denne gode, disse gode nyhetene vi har. It's a fruit of his love. Det en frukt av hans kjærlighet til oss. Now. Nå. You move in the spirit. Når du beveger deg I det åndelige, I ånden. And Holy Spirit is opening and enlightening your eyes at the moment. Og den hellige ånd han åpner og gir deg lys nå for ditt indre akkurat nå. To see yourself and accept. For å se deg selv som akseptert. As loved by the Father. Som elsket av Faderen. The same as Jesus. På samme måte som han elsket Jesus, så elsker han deg. Because there is nothing wrong with you. For ingenting galt med deg. All that he wants. Alt det han ønsker for deg. To keep the focus here. Det at du skal fokuset ditt her. To understand how much the Father loved Jesus. Og forstå hvor mye Faderen elsket Jesus. How much the Father loved the Son. Og hvor mye han elsket Sønnen. And that's how much you are loved. Og det så mye du elsket. Only the love has power to delete the memory of the soul. Det kun kjærligheten som har makt til å slette ut minnene som ligger I sjela vår. And refresh you and restore you into the truth. Og refreshe, altså gi deg et nytt måte å tenke på inn I sannheten. Galatians 5:6, faith works by love. Galaterne 5:6, about love is faith works by love. Ja, troen virker ved kjærligheten. Faith is driven by love. Kjærligheten drevet. Basically, where there is no love, there is no faith. Ja, troen drevet av kjærligheten. Hvis det ikke noen kjærlighet, så ikke troen der, eller? Talking about God without love. Når vi snakker om Gud uten kjærlighet, it's satanism. Så det satanisme. That is what the devil say. Det det djevelen sier. To Eve. Til deg. Really God say. Ja, det virkelig sånn? So when you talk about God without love. Når vi snakker om Gud uten kjærlighet. Without being one with him. Uten å være ett med han. You will fall big times. Så vil du falle. All that we need to know is his love. Det vi trenger å kjenne til hans kjærlighet til oss. Everything that is born out of love is pure and holy. Alt som født ut av hans kjærlighet, det rent og hellig. Love never go wrong. Og kjærligheten den går aldri feil. Did this helping us a little bit? Hjelper dette oss? Yeah, you have a lot of knowledge. I believe, I understand and I know that. Jeg vet at du har masse kunnskap. My heart is desiring that mitt hjerte ønsker that you have profit of your knowledge in the right way. At du får en utkomme altså av din kunnskap da. Because you desire so many things. For du ønsker så mye. And you have an experience
Og du har en erfaring. Or better say, your expectations hasn't been met. Og noen ganger så er det sånn at dine forventninger ikke har blitt møtt. But you need to recognize spiritually. Men det å gjenkjenne på et åndelig sett. The perspective of God. Altså det med Gud da, og hele konseptet rundt det. The voice of the devil. Djevelens stemme. It's always from the perspective of the flesh. Det er alltid utifra det aspektet fra vårt kjøtt. And the voice of God. Mens Guds stemme. It's always perspective of the spirit where everything is finished. Er alltid fra den vinkelen for at Gud sier at alt er ferdig. And you are internally beloved. Og du er elsket. Did this make sense? Yeah. It's good. Er det bra? We go 5-10 minutes more. Yeah. Yes. Yeah. Good. So, the Christian life begins. Kristenlivet begynner. We was talking a little bit today. Vi snakket litt I dag. Actually, there is no Christian life. It's life who is godly life. Vi snakker ikke om et kristenliv, men vi snakker om et guddommelig liv. But anyhow, we don't go into that. Men uansett. But the life by faith. Livet ved troen. Begins. When you recognize begynner når du gjenkjenner the love from the Father for you. Kjærligheten som Faderen har til deg. So when you learn to love yourself, når du da lærer å elske deg selv, you have overcome this world. Så har du faktisk seiret over denne verden. We can find the rest in this really. Og da kan vi hvile I denne sannheten. Do you love yourself? Elsker du deg selv? And based on what? Ja, og hvorfor gjør du det? Hva det basert på at du elsker deg selv? When you recognize yourself that you are righteous. Når du gjenkjenner deg at du rettferdig. It will be easy to love yourself. Så det lettere å elske deg selv. I feel that somebody has a problem to receive this truth here. Jeg føler just her, simply like it's not going more deeper. Jeg føler at det noen som ikke helt klarer å so ta imot denne rettferdigheten. Be free and encourage. Så vær fri og oppmuntre Jesu navn. To meditate. Og meditet. And to understand. Og forstå disse tingene. That heart and the mind of the Father is pure. At hjertet til Gud og hans bevissthet ren for deg. It's only love. Det bare kjærlighet til deg. And forever love Jesus. Og for alltid en kjærlighet fra Jesus. And forever love you. Og han vil alltid elske deg. And prove this love. Og han vil bevise denne kjærligheten. In the way that cost him everything. På den måten at det kostet ham livet hans, alt. The Father can create a million another worlds like this and give it to you. Så Faderen kan skape masse andre universer og alt og gi det til deg hvis det var det. Even if we talk about billion worlds all together. Hvis de snakker om billioner av verdener til sammen. It's not worth even like the half of the finger of Jesus. Det ikke liksom verdt halvparten av fingeren til Jesus. So now we can really understand what kind of evidence we have of the love that we are talking about. Så vi kan forstå noe av beviset for at han virkelig elsker oss ved det at Jesus ga sitt liv. When Jesus talked in John chapter 14, Jesus said, "Me and my Father will come and live inside of you." Jeg og min far vil komme og leve på innsiden av deg. But only when you can understand how much we love you. Men bare hvis du forstår hvor mye han elsker deg. So how much love you can receive? Så hvor mye kjærlighet kan du ta imot? That much glorious life you can live in this world. Det så stort det herlighetslivet du kan leve I det her livet utad. To me in the flesh, my life does not make sense. I meg selv, I mitt kjøtt, I min natur, så gir ikke dette mening. God is moving me around the world. Men Gud beveger meg rundt omkring på denne jordkloden. God is providing. Han hjelper meg, forsyner meg med det jeg trenger. I live in Switzerland, the bills are very high. Jeg bor nå I Schweiz, hvor regningene, og det veldig dyrt, enda dyrere enn I Norge faktisk. All that I want to know is to follow him. Alt det jeg ønsker å følge han. If I was thinking to live life like this, I will never figure out in my mind by myself. Hvis jeg ønsket å leve sånt liv, så ville jeg aldri finne ut det selv. Some people think, oh, it's so nice just to travel. Ja, mange tenker det veldig fint å bare reise rundt. Are you sure? Du sikker på det? If you don't have calling and grace for that. Hvis du ikke har en kallelse og nåde for å gjøre det. It's not easy, believe me. Så det ikke så lett å gjøre det. If you think that easy, please come with me. Hvis du tror det veldig enkelt, så kan du gjerne bli med meg på den reisen. Can you believe that the last year, in one year, I drive 100,000 kilometers? Han har kjørt 100,000 kilometer på ett år. Can you believe? Forstår du det? Yeah, but was always
open doors, moments where God is sending. Åpne dører der hvor Gud har sendt meg. Even the things that God is doing in your life. Også det Gud gjør I ditt liv. It's beyond the understanding of the logical mind. Det liksom det går langt over hodet på oss, så vi forstår ikke alltid. So the logical mind do not understand the things from God. Den logiske tenkemåten vår, den forstår ikke hvordan Gud handler mange ganger. That's why Paul is talking. The soul cannot understand. Derfor sier Paulus det at sjelen klarer ikke å forstå dette. That's why it's given faith to us to connect with God. Derfor så har det gitt oss en tro sånn at vi kan koble. So if the soul has ability to connect with God, we have no need of faith. Så hvis sjelen hadde hatt en mulighet til å koble med Gud, så hadde vi ikke hatt behov for å tro. So how we are fighting the world? Så hvordan fighter vi? Hvordan kjemper vi denne verden? By overcoming our emotions and our soul. Vi har seire over våre følelser og våre sjela vår, altså. I hope I did not offend you, right? Håper jeg ikke fornærmet dere. Yeah. Yeah, it's very important to understand how you come to God. Det veldig viktig å forstå hvordan du kommer til Gud. Either you come like a sinner or you come like righteous. Enten så kommer du som en synder, eller så kan du komme til Gud som en rettferdig. You don't come like I can try again. Du kommer ikke til Gud som ja, jeg prøver igjen. You cannot try again. Du kan ikke prøve igjen. You can just make it for sure. Det går ikke. Because you follow the one who already made it for you. For du følger en som allerede har klart det. So the life that you live, så det livet du lever, it's a model. Det en modell. That is written in Ephesians chapter 2 verse 10. Som skrevet I Efeserbrevet 2:10. It's the life that is created by God. Det det livet som lagd av Gud. Predicted by God. Som forutbestemt av han. At front prepared. What? At front prepared. Ja, det forhånds ferdiglagte gjerninger som ligger foran oss da. You can enjoy. Du kan nyte det. Experience God's goodness. Erfare Guds godhet. And experience God's glory. Og experience God's glory. Ja, hans herlighet kan du også få oppleve da. Do you understand the glory of God? Forstår du hva Guds herlighet Glory of God. Guds herlighet. It's fruit of experiencing righteousness. Det handler om frukten av å erfare hans rettferdighet. Where God is pleased. Der hvor Gud fornøyd. To dwell with his presence. Ved å la sitt nærvær komme. Into the measure of overflow. I liksom et I overflod. And you are like drunk. Og du som drukken altså. And you say, oh, I experienced God's glory. Oh, jeg erfarer Guds herlighet. That was presence of God. Was so strong. Det Guds nærvær som da så sterk. So when we speak about the truth of God. Så når vi snakker om Guds sannhet. With passion. Med innlevelse. And boldness. Og frimodighet. Then the presence is here. Så vil nærværet hans komme. So you're free from the pressure to perform. Så vær fri fra den der presset etter å måtte gjøre da. Because God gave you Jesus. For det Gud har gitt deg Jesus. And Jesus is the perfect example. Jesus den perfekte. Who has full compassion of your life. Som har en sånn full følelsesmessig tilknytning til oss. And want to lead you. Han ønsker å lede deg. Into the bosom of the Father. Inn I Faderens favn. Where you will find full rest. Hvor du finner fullkommen hvile. Shall I speak more or it's enough? More. Yeah. It's come very strong thought on my mind. Det sterke tanker som kommer til meg. The devil is bringing accusation. At djevelen kommer med anklager imot oss. The devil knows your weakness. Og det at djevelen han så kjenner dine svakheter. What is a weakness? Og hva egentlig en svakhet? Weakness is a moment. Det en moment when you live on your own når du lever alene where it's not touch and restore by Jesus yet that area at du ikke liksom touch and restore some area of our life where ja. Not restored by God ja det et område I livet som ikke restaurert da that is the weakness det på en måte svakhet I livet vårt when somebody offend us reject us for eksempel, whatever hvis noen fornærmer oss eller kommer imot oss på et eller annet negativ måte we keep this as holy rule in our life. Så har vi dette som en hellig regel, ja. You understand the moment in the past when you was offended by somebody? That was the rule of your life, right? Vi alle liksom opplevd å bli fornærmet, da. At det en hellig regel som vi drar med oss, da.
Do you know when you can be offended? Vet du når du kan bli fornærmet? When you believe in wrong personality. Når du tror på feil personlighet. In wrong identity. Og har en feil identitet I hvem du You talk about the world that you can control. Du snakker om kanskje en verden som du kan kontrollere. And that is not who you are. Men det ikke hvem du And that gives you perspective to be free. Og det gir deg liksom en innsikt I det å kunne bli fri. Of yourself. Fra deg selv, fri fra deg selv. And to forgive others. Og det å kunne tilgi andre. Because you can forgive to the others. For du kan tilgi andre. Only you in the measure of the forgiveness that you have received. Bare på samme måten som du har opplevd tilgivelse selv fra But Gud. I need to remind you again. Men jeg må minne deg på det igjen. In Christ you have all forgiveness. I Kristus så har du all tilgivelse. Of all times. Fra alle tider. And when you talk about sins to God or things that are from the realm of the flesh. Når vi snakker om synd og ting som liksom I området av vår gamle natur da, feil og sånt som vi gjør. The father is saying, what sin? Så sier faren, hvilken synd? What sins? Hvilken synd snakkes det om? What are you talking about? Do you have sound mind? Hva det du snakker om? Gud forstår ikke. Yeah, really. Because when we talk about sin, For når vi snakker om synd, we are dishonoring the work of the cross. Så gir vi diskredit da, til Guds, Guds verk da. When we as believers, we have something against somebody, når vi som troende har noe imot noen, we are dishonoring the cross. Så disærer vi korset. Because the cross bring provision, for korset gir oss forsyning, supply, alt vi trenger, power, kraft, and connection with God. Og kobling med Gud forever in every form of every need of the life for alltid I enhver form uansett hva vi måtte trenge but again men på nytt we are all growing we are already all of us somewhere on the road vi alle vokser og et eller annet sted på veien vi alle sammen and that's why we no need to look on somebody else or on us but on Jesus derfor så trenger vi ikke å se på hverandre men det eneste vi trenger å se på Jesus We no need to be worried what other people think about us. Vi trenger ikke å være så opptatt av hva andre mener om oss. Maybe somebody of you don't like me. Kanskje noen ikke liker meg. But my responsibility is to find love by the Father and I to love myself, me to enjoy with Mitt myself. Ansvar å fokusere på at han elsker meg, Gud elsker and meg. And only then you can please the Father. Og bare da kan du liksom behage But Gud. If I'm in fear what you think about me, Men hvis jeg veldig frykt for hva du tenker om meg, I will have a lot of pressure to please you. Så vil jeg også ha press på meg til å blidgjøre deg da. But we need to, like Paul, we need to see the example. Men som Paulus så trenger vi å se det eksempelet. That Paul say, I don't please people. I'm not called to please people. Ja, I don't Paulus like to please people. Min oppgave ikke å gjøre folk til laks, altså please alle og enhver. So Paul is not called to please the flesh. Paulus ikke kalt til å liksom behage kjødet. That's why he learned the spiritual language. Derfor så elsker han det åndelige språket. A spiritual language og det åndelige språket is the fullness of the love. Det Guds fullhet av kjærligheten. Fullness of grace. Fullheten av nåden. Fullness of righteousness. Fullheten av rettferdigheten. And all other things that are of the character and the nature of God. Og mange andre ting som av Guds karakter. That is the spiritual language. Det det åndelige språket som vi har. So if I come as Macedonian. Så jeg kom som en makedoner hit. If I don't speak any other language. Hvis jeg ikke snakker noen andre språk. How I can live here. Hvordan kan jeg da bo her? The life will not work. Livet vil ikke fungere. So if we don't learn the spiritual language, så hvis vi ikke elsker det der åndelige språket, we will get somewhere lost. Så vil vi gå litt vill. In dysfunctionality, vi blir dysfunksjonale. Very stressful. Og stressa. Because we will know, but we will don't know how to connect. Fordi ikke vi vet hvordan vi skal koble. We will know about the needs. Vi trenger, vi forstår liksom behovene våre. But how to get it? Men hvordan vi får tak we'll never I dem, make it. Vil du aldri få erfare. And one of the problems in the world en av problemene I verden, that people learn how to be polite. Ja, altså at noen problem til verden at de liksom skal være så høflige. Especially in the Western world. Spesielt I den vestlige verden. Hello. Guten Tag. Ja, tusen takk. God dag. Yeah. Politeness Høflighet
is the language of manipulation. Är egentligen ett språk till och det att manipulera. Where I make you to feel good. Hvor jeg får deg til å føle vel. Oh my brother, you're so beautiful. Oh min bror, du så flott. In language where it's focus only the flesh and the appearance. Ja, alltså det snackas om kjødets vei da. But politeness does not please God. Men det ikke det som behager Gud. Because come out of the best performance of the man. Det kommer ut fra den beste ja. But God is kind. Men Gud han god. God is love. Gud kjærlighet. And kind and love is opposite of being polite. Så det å være snill og god noe annet enn det å være høflig. I know it's a challenge, but you really need to understand this. Jeg vet at det en utfordring, men det bra å erfare disse tingene og få kunnskap om det. Because when you are kind, you are automatically patient. For når du snill og vennlig, så du også tålmodig. Because you have the right perspective of understanding of identity and the need. Du har den rette måten du kan se identitet og behov for. But when you are just polite. Men hvis du bare høflig. You either manipulate or being manipulated. Så du enten manipulerende eller du blir en manipulasjon. So this is another long topic about the spiritual language. Så dette også en, ja, en topic. Et emne om ja. And basically men talk out of his heart of what he believes and what is inside. At mennesket snakker ut fra det som hjertet fullt av. I see a lot of things for you really. Yeah. I don't know how you feel. Jeg vet ikke hvordan du føler nå. There is 40% of the people here who are ready for a mission. Han sier at han tror at det 40% her som klar for å være med and, I en slags misjon. And when you decide to do that, og når du bestemmer deg for det, you will experience yourself. Så vil du erfare deg selv. So maybe this is the first church that I ever speak in this way. Kanskje dette første gangen jeg snakker på denne måten. But you are really, really ready for mission. Men du veldig, veldig klar for å dra på misjon. Many people I see here have desires. Mange som jeg ser her, de har ønsker og begjæringer. Some people are battling with fear if they can do good. Men du kjemper liksom det å klare det. Hvordan får jeg det til? But mission is the way for many of you to discover yourself. Men misjon på en måte en vei for mange til å erfare hvem du virkelig This is generally the biggest things what I see over the church. Dette liksom hovedgreia hva jeg ser over denne kirka. Because there are many people outside who are not yet part of the church. For det mange som jeg også vet en del av denne kirken som ikke her I dag. I see in the spirit they are waiting to see your pleasure that for you makes sense to be in the church. Men jeg ser også at de har en begjæring over å se at du skal være tilfreds. There are many people outside who no need to be evangelized. They know more than enough. Det mange på utsiden som ikke trenger å bli evangelisert. De vet mer enn nok. I'm telling you, more as they see you happy, all of them will come here. Når de ser hvor glad du hvor tilfreds du så det en evangelisering I seg selv. But how you can be happy if you do not experience yourself? Men hvordan kan du være glad når du ikke erfarer og deg selv av hvem du egentlig Go on mission. Så gå på mission. Desire new things. Ønsk nye ting. Bigger things. Større ting. You are the solution for this world. Du løsningen for denne verden. Amen. I see on this part some business offices. Jeg ser også at noen her som I business. But I would like to speak more privately if you like. Men jeg har også lyst til å snakke litt mer privat til noen av dere, eller altså be ettermøte her. To pray for you. Og be for dere nå I ettermøte. If somebody like it. Hvis noen ønsker det, så har jeg lyst til å gjøre det. Mm. Yes? God is good. Gud god. Yeah. God has so many things for you. Han har veldig mye for deg. Yeah. I'm very happy really to pray for you now. Og jeg har veldig lyst til å be for dere. Så da gjør vi. And I believe that God will lead you. Jeg tror at Gud vil lede deg på akkurat det. Into understanding. I det å forstå. Of the dream of your heart. Og det å forstå drømmene som ligger I livet ditt. Because God is dreamer. For Gud en drømmer. And we are fruit of his dream. Og vi en frukt av hans drøm. And he put the ability to dream inside of us. Og han gitt oss evnen til å drømme. We won't give up. Vi vil ikke gi opp. We shall live the dream. Vi kan faktisk være med å lede denne drømmen. Amen. Amen. I love you all. Elsker dere alle. Thank you for the nice smile. Tusen takk for det smilet. Okay.